er Trondheim Kristne Råd, så da har vi masse forskjellige kirker som sammen, og så er vi her på grunn av å støtte opp om de som forfulgte for troa si. Så da har vi ulike plakater, og så står vi med fakkel og sånn for å vise solidaritet til de som blir forfulgt for det som de tror på i dag. Så det det du kan se nedover hele her, så det det vi har. Masse ulike plakater fra mange forskjellige land. Ja. Kan du forklare litt hva aktivitet her? Ja, dette en markering som finner sted over hele landet for mennesker som forfulgt for sin tros skyld. Og akkurat jeg står her ved det bildet fra Pakistan, hvor flere ledere har stått sammen om folk som blir tvangsgiftet som 13-åringer. Og det altså i verden i dag så det over 300 millioner mennesker som forfølges for sin tros skyld. Og vi merker lite til det her i vårt land, for her har vi det så stor frihet. Men altså barn og kvinner og voksne over hele verden så blir det forfulgt fordi at de tror annerledes enn det myndighetene liker. Og derfor har vi en sånn markering i dag. Fakkelbånd.